Gratulerer så mye! Nå du høyst sannsynligvis ferdig med IKT-MOOC på Høgskolen I Østfold, og vil forhåpentlig snart få dine fortjente 15 studiepoeng for dette kurset. Nå går det 3 uker fram til 10. juni. Da vil jeg sammen med Sven Andreas Horgen og Magnus Johansson rette eksamensbesvarelsene deres. Og det ganske mange. Du en av over 130 studenter som har levert besvarelsen I IKT-PEDMOOC dette semesteret. Men det tar litt tid, så vi kommer nok til å bruke det meste av den tildelte tida vår på 3 uker på rette oppgaven din. Nå kan du begynne å slappe av mens vi begynner å rette. Før du tar helt ferie, så håper jeg at du kan gjøre oss en tjeneste og gå gjennom studentevalueringa for dette kurset. Det meste nemlig nytt. IKT-PEDMOOC går for første gang, og vi veldig avhengig av å få din tilbakemelding på hva du syns om de forskjellige komponentene I dette kurset. Det jo på nett, og det mye nytt og mye spennende, så vi veldig opptatt av dine meninger. Vi håper du tar deg tida til å fylle ut dette skjema, som vi vil bruke til å videreutvikle denne MOOC-en I fremtiden. Da får du ha en god ferie, og har du flere spørsmål, så det selvfølgelig bare å stille de I Facebook-gruppa vår. Ha det bra! Ha det koselig!